Mitt navn er Tore Linné Eriksen. Jeg er blitt invitert til å gjøre noe som er svært dristig, men jeg får jo gi meg selv skylda, for jeg har gjort noe som er enda dristigere, nemlig å skrive denne boka her, som heter Afrika, fra de første mennesker til i dag. De som tror at de nå i løpet av 30 minutter får så mye at de slipper å lese boka nå, de tar helt feil. Det jeg skal forsøke å gjøre er å løfte fram noen temaer, særlig i tilknytning til bilder, og kanskje temaer hvor jeg tror at det kan være mest interessant utifra hva folk vet og ikke vet om Afrika fra før. Det er også et dristig prosjekt i den forstand at jeg er en gammel hvit mann. Det er ikke så mye jeg kan gjøre med det, men jo, noe kan jeg gjøre med det. Det er å forsøke å i arbeidet med denne boka, og løfte fram så mange afrikanske stemmer som mulig, og jeg har hatt gleden av gjennom veldig mange år hvor jeg har bodd og arbeidet i afrikanske land, og ha nær kontakt med forsknings- og universitetskolleger. Og det har, håper jeg, befruktet og stimulert denne boka. Jeg gjør det jo ikke særlig lett for meg ved at Afrika har 55 land. Noen sier noen ganger Afrika er et land. Har du vært i Afrika? Ikke bare er det 55 land, men de er jo veldig forskjellige. I størrelse, i ressursgrunnlag, i historie, i kultur, i språk, i religion. Så hvis jeg blir litt overflatisk i dag, så har jeg stor forståelse for at dere synes det. En annen grunn til at jeg ikke har gjort det lett, er at jeg har hele Afrika, det vil si at også ser vi at Nord-Afrika er med. Og det hender jo ganske ofte i oversiktsverk om Afrikas historie at man på en måte trekker grenser ved Sahara og lar den nordlige delen være bokstavelig talt en verden for seg. Det er ikke tilfellet, og det skal jeg forsøke å minne dere litt om. Afrika er stort. Her ser vi på kartet hvordan man får plass til hele USA, og Kina, og India, og Østeuropa, og en rekke europeiske land inn på kontinentet. Det er mange som blir litt overrasket når de ser det. Jeg husker for noen år siden så var jeg i det danske utenriksdepartementet. De arbeidet med en strategi for samarbeid med Namibia i sør-vestlig delen av Afrika, og da var det en som sa, nei, hvorfor skal vi drive og lære oss noe om et så lite land? Jeg kunne da i all beskjedent nevne at det er 21 ganger større enn Danmark. Når jeg ikke har gjort det lett, så er det også fordi at jeg rett og slett har valgt å gå 7,5 millioner år tilbake til de første sporene av hvor vi begynner å skille lag med andre aper, så vidt, og det tar veldig lang tid. Dette er kanskje noen kjenner til, som før ble kalt for Lucy, som er omkring bare 3,5 millioner år gammel. Hun heter jo ikke Lucy. Det var jo det navnet noen amerikanske antropologer ga henne. Men hun heter selvfølgelig Dinkinesh. Hun snakker jo amharisk, altså i Etiopia, og det betyr du er vidunderlig. Og det gir meg i hvert fall en, jeg vet ikke om det er litt sånn, på sportspråket heter det at man føler seg litt ydmyk. Så ved tanke på at her har alle steg i evolusjonen gjennom 7,5 millioner år og fremover foregått bare i Afrika. Og se hvordan man har gått ned fra trærne, begynt å gå på to bein, utvikle de enkleste steinredskapene, ta i bruk og mestre ild, og dermed gjør det lettere for døy mat, som gjør at man kan drive en mye mer energikrevende og større hjerne. Utvikling av språk og fortelle historie, eller historier. Og så da, til slutt, på en måte det vi kaller homo sapiens. Litt sånn merkverdig navn, for det betyr ofte det fornuftige menneske eller noe sånt, men det er nok sannsynligvis et ment ironisk. Og så kommer da den mange utvandringer fra Afrika, men den siste som har satt spor etter seg, og som vi alle her etterkommere etter, det skjedde kanskje for 60-70 tusen år siden, altså det er ikke så veldig lenge siden. Før var det mye strid, og mange hadde litt
motforestilling mot, eller tanken om at vi alle afrikanere på en måte. Noen litt bleikere i huden etter hvert. Det var mange som ikke syntes noe særlig om det, men det er klart at den nye genforskningen har ryddet veldig mye av den tvilen til gode. Og det jeg har lært mest av under dette arbeidet, det har vært den aller tidligste historien, men det er kanskje også den som raskest blir foreldet, ved at det stadig kommer ny kunnskap, nye klimaforskning, nye utvikling av genmetoder. Det er helt tatt nye perspektiver og ny kunnskap på alle felter, men kanskje særlig her. Jeg har bare lyst kort til å minne også om at mennesker har i nesten hele sin levetid levd som sankere, jegere og fiskere. Helt frem til for omkring 10 000 år siden, da den første begynnende overgangen til jordbruk og husdyrhold startet. Og det er helt åpenbart at dette er en livsform som i høyeste grad har hatt livets rett. Den har vært så lenge. Mennesket er det eneste dyret som har tilpasset til alle økologiske zoner i verden, fra tundra og ørken, nordkalottområder, kystområder. Og det er jo klart, det er jo også de menneskene vi ser her som var de som utviklet jordbruket. Det kom ikke utenfra, sånn som mange trodde, og det kom ikke som en ferdig pakke lært på en landbrukshøyskole. Det var møysommelig, særlig da kvinner, her som så noen vekster som smakte litt bedre, noen var litt, holdt seg litt bedre under lagring, noen modnet på ulike tidspunkt, så man kunne ha et mer nyansert kosthold. Det skjedde her. Det hender noen ganger, når jeg er rundt omkring og snakker om afrikansk historie, så spør jeg, er det noen som har vært i et afrikansk land? Så er det kanskje, ja. La oss si 10 rekker på nå. Og så spør jeg, er det noen som har vært i Egypt? Og da kommer liksom 30 hender opp. Sist jeg så på kartet, så lå faktisk Egypt i Afrika. Og det avspiller jo på en måte at siden man har kalt en sivilisasjon, så er det liksom en middels av sivilisasjon. Og det er ikke liksom Afrika-historieforskning, men det er liksom egyptologi som en egen sånn slags vitenskap. Men det minner oss også om flere ting. Det minner oss om hvor viktig det er å lese historie sammen med miljøøkologi. Uten Nilen, hvor den lengste av de to Nilene jo er 7000 kilometer lang, så hadde området vår vært en ørken. Og det var dette som gjorde det mulig langs elvebreddene på begge sider, og kunne starte korndyrking og holde husdyr, og dermed skape et overskudd som gjorde det mulig å fø på unyttige og uproduktive folk, som prester og faraoer og skriftlærde og vitenskapsfolk. Så det minner oss om at samfunn blir ikke til tilfeldig, stater blir ikke til tilfeldig. Og så kan man diskutere hvor sivilisert er det, et samfunn hvor noen på toppen har så mye makt, og slaver bygger pyramider og sånn. Men i hvert fall så vil vi knytte det til økologimiljø. Men det er også slik at forbindelsene til andre deler av Afrika er jo så nære, fordi at hvor kom de fra som søkte seg til Nilen? Veldig mange kom vestfra, fra det som i dag er Sahara, men som for 5-6 tusen år siden var et fruktbart område. I dag finner arkeologene skjeletter etter flodhester. Så ved uttøringer, så å si som klimaflyktninger, ved klimaendringer, søkte noen seg vestover videre, men noen søkte seg også østover, mot Nil, slik at mye av befolkningsgrunnlaget, impulsene, tenkemåtene, rett og slett springer ut fra Afrika. Og vi vet også at det er en del rike stater, litt sør for Egypt bare, og i og for seg ikke så langt videre mot øst, altså Afrikas horn, tidlig kongedømmer på det etiopiske høyplateauet. Det er også slik at en vanlig forestilling er at Sahara er en sånn uoverstigelig barriere, og noen sier det må være grunnen til at Afrika så å si ligger så mye etter, som noen ønsker å fremstille det som. Men Sahara er jo på mange måter også et bindeledd mellom områdene nord for ørkenen og sør for ørkenen.
Og her er det jo en kamelkaravane. Dette var viktig for å ha varer på kryss og tvers mellom Vestafrika og Nordafrika. Gull, salt, for eksempel. Og veldig mye av gullet, i det vi kaller den europeiske middelalder, kom jo fra Vestafrika gjennom Sahara, og la mye av grunnlaget for en mer moderne pengeøkonomi og framveksten av, ganske, av store italienske handelsbyer, som Venezia, for eksempel. Jeg må si at under arbeidet her, så har jeg blitt alvorlig forelsket i kameler. Og de som av en eller annen grunn skaffer seg, eller vil se i boka, de vil se et helteportrett. Historikere er jo ferdige med å drive og skrive om helter og sånn, men kamelen, liksom, med de store kamelkaravanene som kunne bære så 250 kilo på ryggen, fantastiske føtter som ikke synker ned i jorda, høye, lange bein slik at varmen fra ørkenen ikke står opp og blir kvelende, har nesebor som kan filtrere opp det minste form for fuktighet når vi puster, store øyelokk som dekker for sand. Ja, det forstår min begeistring. Og jeg synes ikke det er rart at det fortsatt i dag i mange arabiske samfunn avholdes skjønnhetskonkurranser for kameler. Kamelene kalles ofte ørkenens skip, og på en måte kan man si at dette er hav hvor forbindelsene over havet alltid er nære, og Sahel, som er det området som ofte kalles rett sør for Sahara, det betyr jo på arabisk kyst. Og det ga grunnlaget i trafikken gjennom Sahara for store vestafrikanske riker fra 800-900-tallet, og i forbindelse også med et hvert framvoksende islamske rike etter at islam kom inn over Nordafrika, sånn gradvis fra midten og slutten av 600-tallet og fram til 1200-1300-tallet, hvor det var store rike nettopp på hver sin side av Sahara, hadde forbindelse med det. Dette er Ibn Khaldun, for noen kanskje et nytt navn. Jeg husker i min ungdom, det må ha vært slutten av 1970-tallet, altså 1970-tallet, ikke 1870-tallet, 1970-tallet, da arbeidet jeg med Afrikastoff i Store norske leksikon, som den gang bygde på Aschehougs leksikon, kommersasjonsleksikon, når man skulle kommersere, og Gyldendal. De skulle slå sammen, jeg skulle gå gjennom. Og oppdaget at ingen av dem hadde som oppslagsord Ibn Khaldun. Det ville vært umulig i dag, og det, hvis man skal ha et optimistisk syn på at kunnskap også i vår del av verden, interessen også i vår del av verden for andre kulturer og lærdom har økt, og at det ikke er så lett å være eurosentristisk og blind som det var før. Det er mulig, og noen prøver sterkt på det, sånt, men det er vanskelig. Ibn Khaldun, da fra Nordafrika på 1300-tallet, i dag er det jo vilt kamp mellom økonomer og historikere og sosiologer, antropologer og filosofer, altså alle disse akademiske stammekrigene, om hvem som egentlig liksom har retten til Khaldun. Han var alt sammen. Og hans verker leses jo i dag. Han skrev en introduksjon til verdenshistorien, det høres jo ganske beskjedent ut, en slags prolog, men, og den kom på norsk i to bind for ikke så mange år siden. Men denne lille introduksjonen er altså da på 1113 sider i de norske utgavene, og her er det mye å lære og bli overbevist om at det ikke bare er europeere som kan tenke, slik som det har vært en vanlig forestilling i vår del av verden. Og derfor har jeg også i andre deler av boka løftet fram filosofer fra Etiopia på 1600-tallet, ghanesisk filosof som var professor i Tyskland på 1700-tallet, og personer som i dag spiller en rolle og som er løftet fram, og det er museer og det skrifter trykkes opp. Så det har liksom vært noe av hensikten har vært å løfte fram stemmer som ikke alltid har vært så tydelige. Jeg nevnte at rundt havene utspiller mye historie i seg. Og Afrika er jo en del av vår felles globale historie. Det er ikke bare en sånn temapark for spesielt interesserte. Og skal man forstå Afrika som en del av vår felles globale historie,
så må det være også fordi at det ikke er isolert. Vi så hvordan Nord-Afrika ligger ut og en del av Middelhavsområdet, historisk, kulturelt, økonomisk. Og vi skal senere se når vi kommer inn på 1500-1600-tallet, at Atlanterhavet gjennom slavehandelen ble Afrika integrert, innvevd i en større atlantisk sammenheng. Og her på dette kartet ser vi jo hvordan store deler av Afrika, så er Øst-Afrika, da, fra Somalia i nord og ned til Sør-Afrika-kysten i sør, vender ut mot Indiehavet. Og ikke bare vender ut mot Indiehavet, før 1500, år 1500, så hadde det da i mange, mange hundre år vært en livlig handel med gull, elfenbein og slaver fra Øst-Afrika, og fra Sri Lanka, kanel og edelsteiner, krydder fra østindiske øyer, silke og porselen fra Kina, og pepper og bomullstøyer og sånt fra India. Altså et stor handelsutveksling. Og det som gjorde det lettere her, det var jo at monsunvindene er innrettet slik at de blåser liksom det ene halvåret fra Asia og til Afrika og så den andre veien det andre året. Så du kan liksom bli med på den turen. Det er synd hvis du ikke rekker båten og må være et år over langs Øst-Afrika-kysten, men det gir også gode resultater. For da vokser det fram en slags Swahili-sivilisasjon med innslag både fra Afrika og fra arabiske verden. Og det var også en fredelig handel her fram til 1500. Fordi folk var avhengig av det handel. Det var store kinesiske flåteferder i første halvdel av 1400-tallet, som gikk også over til Øst-Afrika-kysten. De hilste på og viste hvor store og flinke de var, og fikk med en giraff i gave til keiseren. Men de kom ikke inn på den tanken at når de så en afrikansk by, så måtte den bombes og okkuperes. Det endret seg når vi kommer fram til Vasco da Gama og inngangen til 1500-tallet, hvor han kom oppover Øst-Afrika-kysten, og tok ombord en los fra Mombasa, som sto på dekk og sa den veien, Vasco da Gama, så kommer du i historiebøkene som den som finner sjøveien til India. Da ble det også slutt på den fredelige handelen. Den portugisiske ekspansjonen var opptatt av at deres kamp ikke var for å skaffe billige råvarer bare, men også en kamp mot islam. Og hele dette flerkulturelle fellesskapet rundt Indiehavet, med persere, arabere, afrikaner, jøder, kinesere, indere. Dette store kulturelle fellesskapet, møteplassen som alltid er så fruktbar, ble jo nå mer eller mindre knust. De portugisiske skipene de kom ikke bare til Mombasa på Vasco da Gamas andre tur, men de bombet byen. Og de som har tenkt seg en tur til på safari i Øst-Afrika, så kan besøke Mombasa og se ruinen etter den svære festningen Fort Jesus, et meget naturlig navn å velge å si litt om grunnlaget for det. Og ute på Indiehavet så kom det da arabisk handelsskip, så ble de bombet og senket. Dels fordi de var en konkurrent om handel, men de var også en konkurrent. Jo tidligere man fikk senket dem, jo mindre skade kunne muslimer gjøre, ifølge portugisisk tankegang. Og Portugal mente at de hadde retten til dette havet. For ja, andre skulle ferdes på det de behandlet, som de hadde gjort i mange hundre år, i hvert fall 1500 år, så måtte de få en slags løyve, en slags sånn billett måtte de løse av portugiserne. Hvorvidt disse portugisiske skipene var handelsskip, som hadde kanoner ombord, eller var kanonbåter som også drev handel, det er ikke så lett å si. Men det forandrer denne historien, og gir en liten forsmak, for å bruke et litt galt ord, på selve koloniseringen som fulgte. Jeg nevnte så vidt inngangen til Atlanterhavet. Dette er skipet Fredensborg, et dansk skip med hjemmehørende i København, men en del av den dansk-norske slavehandelen, som ikke var dominerende, men av en 12, 13, 14 millioner afrikaner som ble hentet over havet, så kom ut fra Vestafrika i hvert fall 100 000 med de dansk-norske skipene, og over til de dansk-norske koloniene, små områder i Karibia, hvor det også ble drevet sukkerplantasjer. Og dermed kom også Norge her, med utgangspunkt i Bergen
en av de første store slaveskipsrederne, Jørgen Tormøllen, finnes jo i dag i gatenavnet i Bergen og i bydelen Møhlenpris. De bygde opp en slags trekanthandel, hvor de hjemme, hvor de fra Norden da, hadde med seg varer, brennevin, eller ammunisjon, eller tøyer, eller jernprodukter, og så tok de slaver ombord, og så førte de over til sine egne sukkerplantasjer, så ble sukkerplanen sendt tilbake, og ga utgangspunktet for noe av den første industrien, også i Norge, som raffinerte sukker, som en av de viktigste eksportproduktene for den dansk-norske unionen. Det er kanskje et litt rotete kart, men den viser hovedstrømmene ut fra Afrika, og vi ser at den ene store strømmen går fra Sør-Vest-Afrika, Angola særlig, og over til Brasil. Faktisk 40% av alle som ble tatt som slaver mellom 1500 og 1900 ble sendt til Brasil. Først til de store sukkerplantasjene, og senere til gruver, og så til kaffeplantasjer. Den andre hovedstrømmen går da opp mot Karibia, sukkerplantasjene, bomullsplantasjene, tobaksplantasjene. Og det er ikke så veldig stor grein som går til Nord-Amerika eller til USA. Så det er, man må forstå det som en del av de franske og brittiske karibiske koloniene for sukkerproduksjon og bomullsproduksjon, råvarer. Og det ble så mange som gikk den veien fordi at det var så farlig å arbeide i sukkerplantasjene, utmattende, sykdommene, varme når de skulle koke liksom, for å få ut saft og sånn. Og det gjorde at mange plantasjeier mente det var billigere å skaffe nye. Det som er det interessante i dag, det er jo ikke bare diskusjonen om hvor mange. Der begynner tidligere høye tall å bli revidert litt nedover. Kanskje var det 12-13 millioner som kom over til den andre siden. Men det interessante her er jo ikke bare dette tallet, men hva gjorde det med Afrika og med de som ble igjen? Og det er klart at i dag løfter historikere, ikke minst afrikanske historikere, fram virkningene på de afrikanske samfunnene. Større konflikter, kriger mellom de som ble tatt som slaver og de som tok slaver. Større ulikhet når noen også afrikanske handelfolk slo seg opp på denne menneskehandelen. Avfolking av enkelte områder. Og i tillegg, en del av det som var en lokal håndverksproduksjon, tøyer i Vestafrika og sånn, ble jo da knust ved at det ble importert for å kjøpe slaver, billige fabrikkprodukter fra vår del av verden. Så veldig mye av svekkelsen av Afrika, og måten de ble vevd inn i den framvoksende globale kapitalismen på, og de enorme skadevirkningene innover Afrika, det er jo noe som tilhører en del av arven som afrikanske samfunn står overfor i dag. Jeg skal være veldig kort her. Jeg vet ikke om det er noen som kan gjette seg etter hvem dette er. Det er Ekuano. Olodua Ekuano. Mange har hørt om kampen mot slavehandelen i Storbritannia, og Wilberforce, humanitære parlamentarikere. Men i London på den tiden levde jo en del som hadde faktisk bakgrunn som slaver selv. Og Ekuano skrev en av de mest leste, stadig nye opptrykk, bøker om slavehandel, og beveget seg i London-miljøer som lyttet. Og han var en direkte representant. Det er ikke slik at det bare var at det måtte en europeer med dårlig samvittighet til for å avskaffe slavehandelen. Det var faktisk afrikanere som var offer for den. Og slaveopprør selvfølgelig i Karibia, som gjorde et sterkt inntrykk. Da er vi kommet over til koloniseringen, og da er vi inne i en tid som mange kjenner bedre til. Jeg har brukt, og ikke helt tilfeldig, har jeg brukt mesteparten av tiden hittil på tida før kolonitida, som er den som de færreste har et nært forhold til. Her begynner koloniseringen, her oppdager Stanley Afrika, som det heter, på sin oppdagelsesferd, og la mye av grunnlaget for kunnskapen som ble brukt under kolonisering. En av de mest kjente koloni-imperiebyggerne er Cecil Rhodes, som står her. Han sto for ikke så lenge siden også som en statue i Cape Town, men der er han heldigvis fjernet. Han lå bak mye av den strammeste utgaven av apartheid.
gjennom sin enorme interesse i gruve, gull og diamanter, og drev afrikaner vekk fra jorda og inn som dårlig betalt arbeidskraft i gruvene og i brakk. Byer vekk fra sine hjemsteder, og han nøyde seg ikke med den kontrollen over Sør-Afrika. Han, med hjelp av leiesoldater som han kjøpte, så okkuperte han etter hvert området lenger nord, det som i dag heter Zimbabwe og Zambia, som de to områdene som han så på som sin private eiendom, British South Africa Company, og ikke særlig beskjeden, ga han området navnet Rhodesia. Og det er jo ganske forståelig at det er mange i dag, både i Afrika og utenfor Afrika, som ikke synes at det er en verdig person å møte på sin daglige ferd, for eksempel til universitetet i Cape Town, eller til universitetet i Oxford, for den saks skyld. Motstanden var sterk, men den europeiske overlegenheten, ikke minst i de moderne geværene, i kanonbåtene, var så stor. Det eneste området, og derfor er det tatt med her, som klarte å beholde sin selvstendighet, det var Etiopia. Og dette er det store slaget i 1896, hvor den etiopiske hæren, som selvfølgelig skilte seg ut fra store deler av Afrika, fordi det var en sterk stat, og så hva som foregikk i andre deler av Afrika, og dermed skaffet seg gjennom diplomati og innkjøp mye våpen. Dessuten var jo Italia en svakere kolonimakt enn Storbritannia og Frankrike. Det ble sagt at de hadde glupende appetitt, men dårlige tenner. Her er vi over i en hending som er beskrevet ganske fyldig i boka, og det er for å vise at kolonialismen alltid var et voldssystem. Det måtte okkuperes med vold, og når det var en motstand, så ble det møtt med vold, og i store deler av Afrika også ble avkoloniseringen møtt med vold. Dette er i tysk Sør-Øst-Afrika, det som i dag er Namibia, hvor alle i dag seriøse forskere er enige at det var rett og slett 20. århundres første folkemord, hvor Tyskland bestemte seg for å utrydde, og klarte det nesten helt, to av folkegruppene i landet, og plasserte overlevende en stund i konsentrasjonsleire, som også var arbeidsleire, og etter hvert dødsleire. Og grunnen til å løfte det fram, det er jo også fordi at i Europa, særlig under nazitida, så var det mange som stilte seg spørsmålet, hvordan kunne Nazi-Tyskland, som var så sivilisert Tyskland også, og som hadde Goethe og Beethoven og høyverdig kultur og menneskerettigheter og filosofer, hvordan kunne de gjøre noe mot jøder og romfolk? Det var utenfor fatteevne. Men sett fra Afrika, så var koloniokkupasjon, konsentrasjonsleire og folkemord, det var ikke utenfor fatteevne, det var noen som mange hadde måttet erfare, og som mange måtte bøte med livet av. Første verdenskrig var også en krig som foregikk i Afrika. Kanskje 2,5 millioner afrikanere var med. De er nesten helt skrevet ut av krigshistorien. 250 000 døde kanskje i aktiv strid, men alle de som døde av utmattelse når de bar forsyninger i Øst-Afrika, når deres matvarelagere ble konfiskert av tropper som marsjerte fram, så var det kanskje opp mot 1 million afrikanere. De færreste av dem, eller ingen, har fått sine monumenter. Etter krigen håpet mange afrikanske land, særlig Egypt, at de skulle få oppnå selvstendighet. Og de dro til forhandlingene i Versailles i 1919, og en av de som sto fremst i den nye nasjonalistbevegelsen, og i og for seg også i den nye kvinnebevegelsen, Huda Shawari, ser vi på bildet her, en av de som fram til sin død etter den andre verdenskrig var en av de ledende internasjonale feministene som forsøkte å bygge bro mellom vestlig feminisme og kampen mot kolonistyret. Med kolonialismen så vet jeg at den kom i mange utgaver, men en av de utgavene som er den mest brutale formen, det var jo i Kongo ved århundreskiftet, hvor det ble utvunnet gummi, og hvor kong Leopold tok hele området som sin private eiendom, og kanskje måtte 10 millioner
av 20 millioner bøte med livet. Så når det er folk i Belgia i dag som gjerne vil rive ned statuen av kong Leopold, så har de min store forståelse. Nordmenn var med, var 300 stykker, dommere, soldater, sjøfolk, misjonærer. Og etter disse uhyrlighetene ble kjent, selv etter at de ble kjent, skrev Aftenposten på lederplass at koloniseringen av Kongo må være en av dette århundres vakreste begivenheter. Og ikke minst det, har vi kong Leopold å takke for det. Etter den andre verdenskrigen, hvor også mange afrikanere hadde deltatt, så oppstod det en sterkere motstandsbevegelse, opprørsbevegelse, nasjonalistbevegelse, og ikke minst organisering av arbeidere. Og dette her er omslaget på en bok skrevet av forfatteren Osman Sembene fra Senegal. Og dette er omslaget på en bok som handlet om den store vestafrikanske jernbanestreiken i 1947-48. Og slike streiker fant sted i mange afrikanske land, og det begynte å vokse fram bevegelser som særlig etter den andre verdenskrig tok på alvor alt det vakre som ble sagt under krigen om at andre verdenskrig var en kamp for demokratiet, det var en kamp mot rasisme, det var en kamp for menneskeverdet. Og mange mente at det faktisk kunne eller burde gjelde også for afrikanere. De områdene hvor det ble minst, eller hvor det var vanskeligst å oppnå selvstyre, det var i områder hvor det var en stor europeisk bosetting. Det var tydeligst i Sør-Afrika, i Zimbabwe, Angola, Mosambik, men også i Kenya. Og dette er på 1950-tallet, hvor en opprørsbevegelse for jord og frihet ble møtt fra britisk side med masseinternering av nesten hele Kikuyu-folkegruppa på over 1 million. 150 000 ble plassert i konsentrasjonsleire med nå meget veldokumentert tortur, seksualisert vold og offentlige henrettelser i hundrevis. Og dette var under Winston Churchills siste regjeringsperiode. Og det det har gitt foranledning til er også en diskusjon om, vi vet jo hvorfor totalitære regimer, Sovjetunionen under Stalin og Nazi-Tyskland under Hitler, at de gjør seg skyldige i folkemord, i tortur, i massehenrettelser, konsentrasjonsleire. Men det store utfordringen, som det er på tide at flere tar fatt i, det er hvordan kunne det ha seg et land som regner seg på hjemmebane som liberalt og demokratisk, slik Churchill så på seg selv, og som hadde vært drivkraft bak framveksten av det internasjonale menneskerettighetsregimet, både i FN og den europeiske menneskerettighetskommisjonen fra tidlig på 50-tallet, hvordan de kunne begå disse uhyrlighetene og slippe fra det. Nå er den tida over, og det er bare de siste 10-15 årene kommet en mengde ny forskning som forteller om Kenya på 50-tallet, og får tvunget fram til en omvurdering av den kolonihistorien som Storbritannia så lenge har forskjønnet, eller fortiet. Et av de mest kjente bildene kanskje fra frigjøringskamp i Afrika er fra Soweto i Sør-Afrika, 16. juni 1976. Etter at landet hadde vært under det stramme apartheidstyret, så vokste motstanden fram utover på 1970-tallet. Både innenfor arbeiderbevegelsen og blant ungdom. Og den dagen var det en demonstrasjon i Soweto, en svart bydel, kanskje på 1 million mennesker, utenfor Johannesburg, hvor politi og militære grep inn. Og en av de første offrene, Hector Petersen, ser vi her, ble båret bort av en venn og av sin søster ved siden av. Det er et slags ikonisk bilde, Soweto 1976. Ved siden av det bildet jeg har tatt her er Antoinette, altså søsteren som vi ser på bildet. Hun er nå guide ved Hector Petersen og 16. juni-monumentet i Soweto. Og det er det ingen som har foreslått skal fjernes. Sør-Afrika, avviklingen av apartheid,
skjedde jo ikke gjennom forhandlinger, den skjedde jo gjennom kamp fra frigjøringsbevegelser, ved frigjøring av land i naboområdene, ved Sør-Afrikas militære nederlag i Angola og Namibia, og etter hvert også når Vesteland så hvilken vei det bar, at apartheid ikke kunne leve lenger, begynte med noen økonomiske sanksjoner for å være litt på rett side. Dette offisielle bildet her er Nelson Mandela og Fredrik Willem de Klerk. De delte Nobels fredspris. Men i hele denne overgangsperioden fra løslatelsen i 1990 og fram til selvstendigheten i 1994, hvor Mandela ble Sør-Afrikas første folkevalgte president, førstegangsvelger på 76 år. Det er liksom det offisielle bildet. Men bak kulissene vet vi jo at de Klerk, som satt på det hvite maktapparatet, gjorde alt han kunne, og det var ikke lite, på å ødelegge ANC, svekke ANC, skape splittelse i den afrikanske befolkningen. Så med en gang fotografen var ferdig med det bildet, og de trodde at han hadde fjernet kameraet sitt, så ble det bildet tatt. Og jeg synes det sier mye mer om denne vanskelige overgangsperioden. Etter selvstendigheten er det bare tre-fire ting å si. Det er mye å si, men her er det bare plass til tilføring. Det er ikke slik at alt ble dårlig etter avkommuniseringen. De første 15-20 årene, stor framgang innenfor helse, kanskje en økning i levealderen gjennomsnittlig på 15 år i løpet av en 15-20 års periode, historisk nesten uovertruffet. Mange flere lærte å lese og skrive. Men så kom Afrika inn fra 70-80-tallet i en dyp økonomisk krise. Som andre deler av verden også, men de ble særlig utsatt for strenge krav fra bistandsorganisasjoner, långiver Verdensbanken, om å vri om på den økonomien de hadde, og i stedet privatisere, åpne for utenlandske investeringer, frihandel, og så videre, som ble en sosial katastrofe fram til 1990-tallet, forsterket også ved den andre katastrofen, nemlig AIDS-katastrofen, som gjorde at omkring år 2000 så var det kanskje 25 millioner afrikanere som var blitt smittet, og 12 millioner var døde. Det har sunket gjennom stor innsats frem til i dag, men selv i dag så er det 1 million nye smittetilfeller i verden i året, de aller fleste i Afrika, og det er 500 000 som dør, 80% av dem i Afrika. Men det kommer jo tillegg til andre sykdommer det snakkes litt om. Malaria krever i år, ifølge FN, 350 000 afrikanske liv, hvorav 270 000 barn. Og man kan stille det opp mot den oppmerksomhet som gis covid-19 i dag. Men malaria smitter jo ikke så mye i Norge. Dets plass i verdensøkonomien. Dette er en kaffe. Det er fra en britisk avis i fjor. Vi ser ikke ørene her, men det som tilfaller kaffebonden, hun får av en kaffe til 30 kroner, får hun 12 øre. Og det er jo ikke noe mot det som havner for eksempel i norsk statskasse gjennom moms og alle betjeningens skatt og de som tjener på å leie ut lokaler og sånn. Selv kopp og rørepinne og serviett koster 4 ganger så mye som den afrikanske bonden får. Det er på en måte verden, og da er det ikke så rart at det ikke er så lett å få bukt på fattigdommen. Den siste store krisen som jeg vil nevne, det er jo selvfølgelig Afrika i det globale drivhuset. Det er jo, det er ikke paradoksalt, for det er sånn verden er, at de som har minst ansvar for krisen er de som betaler den høyeste prisen. Og det er en rekke afrikanske land som slipper ut, la oss si, 3. januar, midt på 3. januar, så har en gjennomsnittlig norsking sluppet ut like mye CO2 som en i Niger, eller Etiopia, eller Burundi, eller Malawi gjør på et helt år. Og da har vi ikke engang regnet med i Norge alt som slipper ut av norsk olje når den brennes andre steder. Og de er så sårbare, for det er så mange som lever tett på naturen, og fordi tørke river livsgrunnlaget vekk. Her ser vi mye lengre å gå etter vann. Og til og med oppvarmingen betyr også at malaria-myggen flytter seg oppover i litt høyere områder som før var malaria-fri. Så også der øker det. Så dette er en av de store katastrofene selvfølgelig, som understreker at
klimakrise er ikke noe som er i fremtiden. Den er for afrikanere i dag. Det er ikke bare at deres barnebarn ikke får gå på ski. Krisen er der i dag, og det er de svakeste, de fattigste, som er offerene. Et litt hyggelig bilde til slutt. Man skal jo spre glede i følsomme sinn, har jeg blitt fortalt. Det som blir kjent som den arabiske våren, et merkverdig uttrykk, for det var den afrikanske våren. Det startet i Tunisia, Algerie, Libya, Egypt, Sudan. Dette er jo afrikanske land. Dette er jo afrikanske land. Det landet Libya, som Norge bombet i 2011, var et afrikansk land. En del steder var det store tilbakeslag, vet vi. Men dette bildet her, det er fra Sudan, fra i fjor. Kanskje en av de mest løfterike oppstandene, fordi at det var så bred oppslutning. Kvinneorganisasjoner, en del religiøse organisasjoner, fagbevegelsen ikke minst, og en del innenfor universitetene. Og dette bildet her, det er også et sånt kjent, blitt et kjent bilde, og det er ikke en tilfeldighet. Det er her en av de fremste Al-Assala, en av de fremste som sto fram i disse demonstrasjonene, og som klarte å kaste av seg diktaturet, og ikke det vestlige land har snakket om i 30 år, men de har konsentrert seg om andre i mellomtiden. Og vi ser også her at hun fotograferes med mobiltelefoner, og det spres ut, og det er foreløpig laget en slags overgangsregjering, som jeg håper ikke blir en undergangsregjering. Og sammen med det som har hendt i Etiopia, fjorårets fredspris, så viser dette at afrikanere, selvfølgelig som alle andre, ønsker å leve et liv uten dyp fattigdom, uten klimakrise, og med en demokratisering, en folkelig organisering, en folkemakt mot de som sitter på maktens tinner, og som ødelegger Afrika, som de ødelegger andre store deler av verden. Dette er noe av alt det, det er heseblesene. Boka kan leses i mindre øyeblikk etter hvert, og kan vare veldig lenge. Ikke så lenge som 5 år som jeg brukte på å skrive den, men i hvert fall lenge. Takk for oppmerksomheten.